Kjære alle sammen, velkommen til tidenes massemønstring i Arendal, til et fantastisk flammehav hvor vi brenner for vårt sykehus. Vi skal ha noen ganske korte, men sterke, inspirerende appeller før vi starter marsjen mot sykehuset. Bak meg her står det engasjerte mennesker med forskjellig utgangspunkt, og først av alle tar vi vel imot Arendals ordfører Tore. Jeg representerer alle innbyggerne i Arendal kommune, men i denne sammenheng representerer jeg også innbyggerne i hele Aust-Agder. Det vi sterkt vil markere i dag er nettopp innbyggernes behov for å ivareta og beholde et viktig og ikke minst sentralt velferdsgode. Vi føler en stor usikkerhet om hva man egentlig vil med vårt sykehus, og hvem som egentlig bestemmer hvilke tilbud vi skal ha. Vi opplever også at helseministeren må ta beslutninger fordi helseforetakene selv ikke klarer å skape den trygghet i befolkningen som er nødvendig. Slik skal det ikke være. Befolkningen må ha tillit til at nødvendig helsehjelp skal kunne gis når behovet er til stede. Når det gjennom signaler og rapporter fra sykehusledelsen skapes usikkerhet omkring helsetilbudet og tilgang til helsetjenester, blir vi selvsagt urolige. De nye helseforetakene har valgt å styre sykehusene i de lukkede rom. Usikkerheten blant befolkningen skyldes vel så mye mangel på informasjon og deltakelse som manglende forståelse for at det treffes beslutninger ut ifra både økonomiske, faglig, personellmessige helhetsvurderinger. Den praksis som er valgt for styringen av sykehuset har ikke i seg den demokratiske dimensjonen vi kjenner fra kommuner og fylkeskommuner. Dette er statens og styrenes eget ansvar å ordne opp i, og dette må ordnes opp i hvis det skal gjenskapes tillit og forståelse. For oss innbyggere i Aust-Agder er det mest sentrale at vi har en god trygghet for at vi får hjelp når vi trenger det. Uroen som sykehuset selv har skapt rundt akuttfunksjonen viser hva som er viktig for oss. Selv om det er meddelt at akuttfunksjonen ikke skal berøre de omstillingene som er aktuelle, vet vi ikke hva som skjer til neste år. Aust-Agder har et sykehus som skal dekke vårt behov. Det er langt fra Gjerstad til Kristiansand, i noen tilfeller for langt. Det er gjennom statlig godkjenning og offentlige midler investert nærmere 1 milliard i nye bygg og nytt utstyr i løpet av de siste årene. Oppgaven vil nå være å planlegge bruken av dette på en fornuftig og samfunnsnyttig måte til beste for en del av befolkningen som sykehuset er til for. Det gjør vi ved å beholde de funksjoner som skaper trygghet og tillit, og ikke minst drive et sykehus i åpenhet og dialog med brukerne. Dette vil skape et sykehus med god stabilitet og god arbeidskraft, med kompetanse på de sentrale områdene sykehusene skal virke, og ikke minst hvor tillit og trygghet i befolkningen kjennetegner sykehustjenesten ved sykehuset i Arendal. Vi krever derfor døgnåpen akuttberedskap, likeverdig på spisskompetanse, et fullverdig sykehus i Arendal. Og lykke til med en fantastisk aksjon! Lykke til! Engasjementet stort, og han vi nå skal møte, han har vært lege ved sykehuset siden 1986. Han har bakgrunn som sjefslege og klinikksjef. Ta vel imot Håvard Skjærvik. Det er stort å se så mange mennesker her i dag, og så mange sykehuseiere også. For det er ikke direktøren og sykehusledelsen Steinar Stokke som er sykehuseiere, de er bare gårdsbestyrere, de. Det betyr også at vi er her i dag for å si fra at den jobben som disse gårdsbestyrerne har gjort så langt, det er vi ikke fornøyd med. Vi er ikke fornøyd med hvordan de har lagt planer på sykehuset i Arendal og tilbudet for Aust-Agderne. Når dere klarer å marsjere til sykehuset, så ber jeg dere vende oppmerksomheten her mot balkongen. Jeg gir ordet til Ove Perje.